Good morning. Velkommen til Norwegian rute 606 til Bergen. Alle passasjerer. Nå ser jeg Martin i Bergen! Og hvorfor er vi i Bergen? Skal vi hilse på noen kattepuser? Jo, du skal gjøre! Jeg og Martin er her i forbindelse med Giving Tuesday. Vi har blitt utdelt en organisasjon. Fordi de har et sånt hjem for masse hjemløse katter. Jeg er allergisk. Martin er superallergisk, så det blir veldig spennende å se hvordan det går. Men jeg gleder meg, vi blir en dag, og kommer selvfølgelig til å filme det. Det gjør Martin også. Jeg kan linke kanalen hans i infoboksen, som har sjekket det. Her har vi møtt på Mona og Marianne, som skal være våre guides, tror jeg. Men Martin har glemt batteriet til kameraet sitt, så vi må kjøpe det først. Hei, lille venn. Hei. Jeg vil bo sånn her. Hei. Du var vakker. Har vi kongen på haugen der oppe, da? Hei, pissetatt. Titt, titt. I can see you. Brøl. Jeg ser at du vil, men du tør ikke helt. Nei. Hadde de det jo koselig da. Lille venn. Du har akkurat tatt sprutbæsj, og så går du opp på meg. Ikke gni den rumpa di på meg, altså. Lykkes du spiller på tærtenes, liksom. Jeg tror ikke jeg var stjen av deg. Du er så søt. Jeg orker ikke. Her er Nå så er vi på Dyrenes hus i Bergen, og vi sitter her med hvem? Hvem er du? Ja, det var et godt spørsmål. Jeg heter Inger Johanne Graf, og jeg er styreleder i Dyrebeskyttelsen Norge, Bergen og Hordaland. Hva er det dere driver med? Vi driver faktisk med å hjelpe hjemløse dyr, og det er det dessverre alt for mange ut av i dette landet vårt. Veldig mange som jobber i Dyrebeskyttelsen har kun Dyrebeskyttelsen som en jobb. Dere lever jo på donasjoner. Det er riktig. Fordi at staten er jo ikke så veldig flinke på å støtte sånt. Nei. Dessverre så er det ikke mye å hente ifra det offentlige. Nei. Det er vel i utgangspunktet ingenting. Mm. Så vi må nok alt vi foretar oss, det må vi skaffe til veie selv. Ja. Enten gjennom grasrota eller at folk donerer til oss. Og det er klart at med så mye dyr som vi hjelper i løpet av et år, så kommer ikke du helt rundt. Så i mine øyne så er jo dere veldig hverdagshelter. Fordi at dere har jo snudd om, egentlig, på hele livet, for å kunne redde og være der for dyrene. For dyrene, det er helt riktig. Men det skal si at du må være genuint interessert i dette her. Og det er vel en av grunnene for at jeg har holdt på med dette her i godt over 20 år. Og jeg har alltid hatt et hjerte for de svake, og spesielt de som ingen stemme har. Mm. Og det har ikke dyrene. Og vi ser jo dessverre hvordan mennesker behandler dyrene. Det er rett og slett en bruk- og kastgjenstand, og det er fryktelig vondt og fryktelig trist. Mm. Og det er jo ikke bare katter, men dessverre så er hovedtyngden det er katter. Mm. Ja, hvorfor tror du det er sånn at katter blir sett på som mindreverdige? Jeg tror det kommer veldig mye fra gammelt av også. Altså myten, dette med at en katt klarer seg selv. En katt skal leve ute, en katt skal leve av middagsrester. De får nå bare leve og kose seg så lenge de lever. Og dette tror jeg nok dessverre går igjen i generasjoner. Så per i dag, i 2019, så føler jeg at vi er minst 50-70 år tilbake i tid. Ja. Med enkeltes holdninger, dessverre. Ja. Fordi er det en ting som irriterer meg noe grenseløst, så er det akkurat de holdningene der, med at katter kan klare seg selv. Katter er avlet opp til at det ikke er mulig lenger. Så er det så viktig at man er der for dyrene, og det er det her med at katter blir kastet ut av bilvinduet, de blir satt ved siden av konteinere, klar til å dø. Jeg synes det er helt forkastelig oppførsel, egentlig. Ja, det er det. Det hjerterått. Vi feller tårer hver dag
for dyrenes skjebne. Mm. Og jeg sier vi liksom den siste instansen som på en måte kan klare å redde og hjelpe dette livet. Men akkurat dyrenes hus her i Bergen, nå har ikke jeg vært på noen andre steder og besøkt, så synes jeg det så utrolig organisert. Nå kommer det litt katt. Det så organisert her. Når du kommer inn døra så det en trapp ned til en veterinær som på en måte tilhører huset, ja. Som dere har masse prioriteringer på. Først så kommer man inn til en gang hvor det katter som nettopp har blitt Kontinu, ja. Ja, og som ligger og venter på operasjon eller sånn. Ja. Ja. Så kommer du inn i enten det stedet her eller bak oss, hvor de litt tøffere kattene er. Ja. Og at alle har bur, eller ikke alle har bur, men at de som trenger et bur og trenger å være litt for seg selv frem til de klare for å komme ut hit. Dere har på en måte tenkt på alt da, det synes jeg veldig kult. Vi blir nødt for å tenke på alt, og vi har jo også matutsynet sine forskrifter. Mm. Så her er ingenting overlatt til tilfellighetene. Her må man følge det til punkt og prikke. Vi jo her i dag fordi snart det jo Giving Tuesday, og vi vil jo være med dere og vise frem dere og hva dere driver med. Kanskje du kan fortelle litt til de som ser på hva når de da donerer til dere under Giving Tuesday, hva de pengene går til? De pengene går uavkortet til hjelp til dyrene. Jeg må jo bare få presisere at vi som jobber her, vi er frivillige uten lønn. Absolutt alle sammen. Her ikke det noe arbeidstid fra 8 til 3. Her vi faktisk på nesten døgnet rundt. Veldagshelter. Takk for det. Absolutt. På Facebook-siden vår, for de som ønsker å ta en titt inn på der, ja. Så får man også se de store operasjonene, og vi jo da for oss hvert liv like viktig, enten det en fivkatt, eller det en katt som trenger operasjon. Nei, men det bare gøy, det bare viser at det det. Jeg synes det gøy. Så blir de ikke satt til side, eller vi har ikke mulighet til å hjelpe dere. Her setter vi inn absolutt alt. Men de dyrene det som faktisk har slitt i så mange år ute, så virkelig fortjener alderdommen sin, og vi får også omplassert det. Dere har jo et slags arrangement, eller hva kan man kalle det, noe som skjer den 29. november. Har du lyst til å fortelle litt om det? Ja, den 29. november så skal vi ha en appell utenfor Stortinget. Og med litt opprop og håp om at politikerne faktisk nå tar dyrevern, og spesielt de frivillige organisasjonene på alvor. Så da skal vi stå utenfor Stortinget. Alle, ganske mange, har fått beskjed om å levere fra seg et eller flere kosedyr som skal representere hvor mange katter, eller nei, hvor mange dyr dyrebeskyttelsen har reddet, var det ikke sånn? Ja. Og, sånt. Ja. Og det jo et kult budskap, fordi da får du framfor deg hvor mange dyr du faktisk skal snakke om. Og vi har jo et enormt stort utgiftspost hver eneste måned, kun på veterinærutgifter. Og da har jo til og med vi her subsidierte veterinærutgifter. Mm. Men vi bruker mellom 100 og 150 000 hver eneste måned. Og det bare deres avdeling? Det kun vår avdeling og en av 27. Så det klart at de frivillige lokalavdelingene til Dyrebeskyttelsen Norge, de sliter, de trenger økonomisk støtte. Mm. Det gjør de absolutt alle sammen fra nord til sør. Mm. Når vi får melding om disse sakene, så vet vi et dyr i nød, så vet vi aldri hva vi går til. Noen ganger så det så hjerteskjærende og så vondt. Gråten tar oss umiddelbart. Men vi aldri handlingslammet. Vi klarer alltid å ta med oss den lille vennen, enten en kanin, pinnsvin, katt, hva det nå for noe. Og få det i kyndige hender hos vår veterinær. Det ikke dyrene som sliter oss ut. De gir oss egentlig enormt mye. Men det ofte dessverre menneskene bak det og rundt det som den store slitasjen og utfordringene vi får. Nå så vi ferdig. Klokka 5 og det har vært en hektisk dag. Men den har vært fantastisk. Det bryggen i Bergen. Det bryggen i Bergen. Bryggen i Bergen. Jeg klarer ikke å si det. Bryggen i Bergen. Nå så har vi akkurat blitt droppet av og skal finne frem til hotellet vårt. Herregud for en dag. Vi drar ikke for i morgen, og da skal vi kanskje få være med og fange en katt. Det kan at allergien min gjør at jeg havner i et koma, som gjør at jeg ikke husker den dagen her. Det er kjempegøy. Martin har snusset hele dagen, og det har rent og rent og rent og rent. Så gøy, så lærerikt, og så fint. Wow! Wow! Jeg og Martin fikk heldigvis hvert vårt rom. Så da får jeg en dobbelt. Au!
Jeg dunket den jævla lampa der. Flatskjerm, å fy faen. Herregud, se meg. Jeg må bare så utrolig bæsje igjen og gjøre det først. Åh, jeg fikk plutselig litt breakdown her. Jeg bladde på Instagramen til den Bergen-avdelingen som vi var på nå. Og der var det bildet av en kjempesøt pusekatt som hadde gått gjennom en hard tid. Som hadde masse sår og larver, og det var ikke måte på. Og så ble du glad i katten i det du kom til halve stykket, og så plutselig så... Og så stod du sånn, jeg ble frisk, og ja, og du la hodet i våre hender. Vi så takknemlighet, nå er du trygg igjen. Og så plutselig så viser det seg at katten har kreft. Fordi at han plutselig blir dårlig. Hadde katten hatt et ordentlig hjem, og katten hadde fått kreft, så kunne de ha reddet den hvis det hadde vært riktig type kreft da. Det er så vondt å se mennesker som jobber så hardt for dyrene, og for at dyrene skal ha et fint liv, og staten gir 0 kroner de fleste steder. Staten bruker hundrevis av tusen kroner på å avlive katter, hvor de i stedet kunne brukt hundrevis av tusen kroner på å gjøre dyrbeskyttelsen avdelingene større, så de får plass til flere katter, gi ordentlig lønn til de som faktisk gjør det her på full tid. Jeg skjønner ikke hvordan en person kan sitte og se inn i øynene på et dyr og bare føle ingenting. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig å ikke se et liv. Se noen som vil leve et liv. Dyr som blir holdt i fangenskap, det er dyr som blir skutt på, det er dyr som blir kastet rundt, det er dyr som blir brent opp. Jeg blir så forbanna. Fy faen, så gode disse menneskene er, altså. Som jeg fikk høre, det her er ikke en 8-4 jobb. Det feires ikke 17. mai, og det feires... Jo, altså, men altså... Man er alltid på vakt. Hvis det skjer noe, så avbryter man det man gjør, og så går man og henter den katten, eller den hunden, eller... Katter er fulle av kjærlighet. De har personlighet til helvete. Jeg elsker katter, og det er derfor her gjør så vondt. Det er så følsomt. Jeg selv har jo fanget 2 villkatter, og tatt til meg hun ene. Oppfostret henne selv. Hun ble tam. Det var noe for seg selv, men det var veldig, veldig gøy. Og spennende og lærerik. Vi redda hennes liv. Jeg vet at hadde ikke vi tatt til oss henne, så hadde hun blitt avlivet. Fordi det var ikke plass til henne noe sted. Og han andre hadde vi i fosterhjem. Så han ble hentet av noen som... ville ha han. Og en annen ting som også irriterer meg er det at når noen kommer til for eksempel dyrebeskyttelsen og har lyst til å adoptere en katt, så er det den fineste katten de skal ha, med lengst pels, med mest farger. Mens stakkars pus i hjørnet som har vært der i 4 år, som ingen vil ha, som har hatt det tøffest, han fortjener ikke noe hjem fordi at jeg vil ha den som er finest. Nei, alle katter har like mye verdi, ass. Og jeg bare vet at når jeg kjøper meg hus, jeg skal ta til meg så mange katter. Kjempeviktig budskap. Når du velger å skaffe deg katt, please gå til dyrebeskyttelsen. De har 27 avdelinger i hele Norge. Disse kattene her er ID-chippet fra før av, så det er ingenting du trenger å tenke på. Du får med deg informasjon om alt som har skjedd med katten, når den ble fanget, når den fikk vaksine, du får med alt av informasjon. Og please, ikke bare velg den søte lille hvite pusen i hjørnet, bare fordi at den er fin, liksom. Alle kattene trenger et hjem. Og jeg gleder meg så mye til jeg kan adoptere katter selv, fordi faen. Det var bare en liten rant, jeg vet ikke hva det her var. Jeg kommer til å legge måter, dere kan hjelpe dyrebeskyttelsen på alle måter. Det går an å være frivillig, det går an å donere penger, dele bilder, alt man gjør. Hjelper. Og vær så snill, vær snille med dyrene. Hvis dere ser et skadet dyr, eller hvis dere ser at noen skader et dyr, ta kontakt med mattilsynet eller dyrebeskyttelsen. Det er så viktig. Nå så skal jeg møte Martin. Vi skal ut og spise, fordi jeg er dritsulten. Jeg tror han er dritsulten også. Åh, jeg trenger frisk luft. Takk for at dere hørte meg. God morgen! Klokka er 10, og jeg og Martin skal straks dra fra hotellet. Jeg blogget ikke noe mer i går, fordi jeg var så sliten. Men
Jeg og Martin stakk på Olivia, så vi satt og spiste, det var dritt hyggelig. Og så stakk vi på butikken, og så kjøpte jeg litt godteri og sånn, sånn at jeg kunne se på serie og kose meg da. Så jeg var i seng sånn 7:30, men jeg sov ikke før 1 da, så. Men det som skjer i dag er at klokka er snart 10, og flyet vårt går 5, så vi har noen timer på oss i Bergen før vi må dra, og vi skal møte Marianne. En av de som kom og hentet oss i går, og som var med oss som sånn kontaktperson-ish, typ. Så skal vi sette oss ned på en kafé, og så skal vi debriefe litt. Vi skal snakke litt om hva vi gjorde i går og sånn. Og så får vi se hva vi gjør i dag. Vi skal altså tilbake igjen til Dyrenes hus. Så det er jeg jævlig glad for. Så, men vi får se hva som skjer. Men nå så driver jeg og pakker meg ut fra hotellet, og så tenker jeg at vi går. Nå er vi tilbake. Jeg har gitt han en papirlapp. Det husker jeg alle kattene mine digget. Likte du papir? Lappen. Yes! Hei, lille venn. Hei, pissekatt. Pass deg nå, Martin. Hei, du fine. Hei. When she made. Martin er hyperallergisk, og det er kjempegøy at kattene vil til, Martin. Da er vi på vei hjem. Hva tenker du, Martin? Hæ? Hva tenker du? Akkurat nå så tenker jeg på beltet mitt. Jeg skal la meg reflektere litt. Ja, turen er over, og selv om ikke Oslo-avdelingen søker jobb, så kommer jeg til å søke meg inn som hjelp til hva som helst. Jeg har hatt det dritgøy. De sa at vi har vært veldig heldige med den turen her, fordi at som regel så er det tårer hver dag på kontoret, fordi at det kommer inn en katt som er veldig syk, eller de må avlive en katt. Det som jeg synes er veldig bra, er jo at et shelter da, på en måte. I hvert fall så har jo de veterinær i underetasjen, sånn at de kan daglig liksom sjekke kattene og fikse de og ta blodprøver, og de får svar med en gang, og det er jo veldig effektivt. Men Bergen, oi! Men Bergen er jo den eneste avdelingen i Norge som har veterinær i underetasjen. Noe som er drittrist, fordi at det er noe som alle burde ha, egentlig, så det er kort vei. Han kollapsa klokka 9, han, og la seg sove. Så, men utenom det, så har jo turen vært veldig fin, og jeg tror jeg er litt takknemlig for at vi fikk se liksom den beste siden av det, da. At det ikke var noe sånn, fordi jeg var litt redd for liksom å se, hvis vi fikk se liksom fysisk en katt som så helt jævlig ut, liksom. Men det fikk vi jo. Den ja, men ikke på, altså, den ene, så vi, men vi ja. Så den ikke direkte, vi fikk jo bare et bilde av det. Nei, jeg så den direkte. Oi, hæ? Ja. Den ene pusen som vi hentet hadde syke blemmer under føttene, altså det hadde kommet så mye betennelse, og det var liksom seriøst på størrelse med en cherry tomat under hver pote, to poter. Så den pusen her har jo gått ut og hatt det dritvondt, så den lå jo og sov, hos Dyrebeskyttelsen Norge, og ble lasera i går. Dyrlegen lasera det vekk, og den ble helt fin, så du det? Det så jeg. Jeg så bare bilder og videoer, så jeg så ikke. Det ble helt fin igjen, så det søy stingene, og ja, vi er veldig takknemlige for at vi fikk være med og se hvordan de har det på jobb den dag, da. Selv om hver dag er forskjellig, så får man jo et lite inntrykk av hvordan det er å jobbe der. Så er det liksom at de gjør det helt gratis, helt frivillig. Og så er folk så rasser dem, og de folkene flytter inn. Åh, jeg får ikke kappen min, jeg får ikke det, jeg blir så forbannet på dem som vegne. Og det er sånn, kan ikke bare folk skjønne at det de gjør det er helt egen fri vilje, uten å få penger for det. Jeg trodde jo faktisk i går at når de sa det at vi lever av donasjoner, så trodde jeg at de som jobber der kunne hente ut lønn til seg selv, men det gjør de ikke. Det de mente med at de lever av donasjoner er at donasjonene de får går jo til kattene, det går jo til huset som de har kattene i. Så jeg fikk jo helt paff i dag tidlig når de bare sånn, nei, de som jobber her, de får ingenting. Ingen penger, 0 kroner får de for å drive det her, og det er så sykt. Da brenner man virkelig for katter, og en ting som også er sykt er at Dyrebeskyttelsen Norge, avdeling Bergen og Hordaland er jo en klinikk hvor det jobber, vet ikke hvor mange de jobber der, ikke så veldig mange. Nei. Og det er 2 stykker der eller noe sånt nå som har den vakttelefonen, som med en gang det skjer noe eller fuckings Bergen med et dyr, så er det jo de tar, blir kontaktet da. Og den telefonen ringer jo i ett hele tiden, og de kjører ut og de henter, og de, ja, det er helt sjukt at folk gjør det her. Helt gratis! Dette opplegget er jo egentlig gjennom Giving Tuesday, men sånn helt ærlig, I don't care. Jeg har begynt i dag, jeg. Altså, jeg har helt glemt bort Giving Tuesday, sånn helt ærlig. Doner fucking penger når du kan, liksom. Så alt i alt så har dette vært en jævlig lærerik dag.
to lærerike dager. Vi har kost oss masse, masse, masse. Kost med masse, masse pusser. Så nå sitter vi på flybussen på vei til Flesnes. Flesnes? Nei. Vi skal til flyplassen. Og som heter... Det her har vært en dritbra tur. Tusen hjertelig takk til alle damene som tok oss så godt imot. Husk å donere. Jeg kommer til å skrive alt som dere trenger å vite om donasjon i kommentarfeltet, selvfølgelig. Og så håper jeg dere likte videoen. Og så må vi be for at Martin ikke får noe allergisk anfall på vei hjem. Det orker jeg faen ikke deal med. Den bussen her er litt støv. Nå holder du kjøring.